Nå skal det endelig avgjøres. Etter å ha kjempet seg gjennom 17 forskjellige øvelser, står vi nå igjen med 2 verdige finalister. Hvem står igjen som vinner? Andreas Mikkelsen eller Ragnhild Mowinckel? Gå ikke glipp av den store finalen. Den som hadde best tid, det var... Best av de beste på TV 2, onsdag klokken 20.